Da fortsetter vi med eksempelet fra forrige time. Og eksempel. Og nå på side 100 og eksempelet på side 144. Nå har vi kommet på side 145 faktisk da. Og jeg bare skriver opp igjen resultatet fra forrige time, da vi regnet ut denne, som var 100, forventning av X og forventning av Y, som var 100 000. Og så, det vi nå skal gjøre, er å regne ut romertall 3, regne ut det produktet. Det var strategien, ikke sant? Vi regner ut først denne, deretter denne, og så produktet. For hva var oppgaven her? Er dere som husker det? Ønsker å finne ut. Ønsker å finne ut. Det var oppgaven vår. Hva for noe? Ja, stemmer. Om de stokastiske variablene x og y, om x og y er uavhengig eller ikke. Det var oppgaven. Og strategien vår var å finne ut, regne ut disse to, og deretter denne, og se om de var like hverandre i henhold til dette, denne læresetningen. For hvis det likhet, hva så? Da er de uavhengige, det helt rett. Da er de uavhengige, sånn som det står der. Det helt riktig. Så det testen vår. Men nå har jeg lyst til å gå tilbake igjen til tabellen vår, fordi at hvor mange summer får vi her? Dette en. Så da blir det summe over i fra 1 til og summe over j fra 1 til 3 her nå. Og så skal det stå noe lurig her. Og skal stå noe lurig her. Og hva skal stå her på sannsynlighetsfordelingen? Det den todimensjonale, ikke sant? I j. Slik at den er på en måte uforandret hele tiden. Så lenge vi... Det er på en måte det den er. Og hva skal stå her? Ja. Xi gange, det er helt rett. Yj. Supert. For dette er noe todimensjonalt. Og hvor mange ledd må vi forvente å få her? Nei. Nei. Seks. Det er riktig. For det er, to ganger, Nils ganger Marius, to ganger tre. Ja. Så her kan vi forvente faktisk seks ledd. Så her blir det litt arbeid, men vi skal spandere på oss og gjøre det nå, fordi at det er veldig sunt å ha gjort dette her en del ganger i livet. Og dette her er en av dem. Da tar vi x-en lik 1 først, som er 70. Gange. Og hva er y'en da? Tar vi den som er 80 000 for eksempel. 80, 1, 2, 3. Gange, og hva er sannsynligheten for det? En tolvtedel. Pluss. Da er vi ferdig med ett ledd. Neste, som er 100 000 gange 80 000. Gange demmer sin vekt, som er en sjettedel. Pluss 130 gange 80 000. Gange 3 tolvtedeler, som er demmersinnvekt. Da har vi 3, da har vi halvveis. Pluss 70 gange 120 000. Gange 3 tolvtedel, pluss. 100 gange 120 000. Ganges vekta demmers, som er en sjettedel. Og til slutt 130 gange 120 gange demmersin vekt, som er en tolvtedel.
Nu kommer kalkisen. Først formel, så tall, seks ledd, og så kalkis. Hva x for noe? Verdien på kursen, pris om du vil. Vi kan også bruke pris. Skriv bare en veldig kort versjon da. Y, hva det for noe? Antall, ja. Aksjer. Og hva slags dimensjon har den? Hva slags benevning har den? Antall. Stykker. Eller bare ubenevnt om du vil. Ubenevnt. Eller om du vil kan vi gjerne skrive stykk. Det er bare et antall, så det er bare et tall. Uten noe som helst mikk-makk bak. Vi kan skrive stykk hvis vi vil, men ok. Dette pris, jeg kan gjerne skrive litt mer presist da, det pris per aksje, ikke sant? Per aksje, så vi kan være enda mer presis. Pris per aksje. Og hvis vi vil da, så det fortsatt bare pris. Eller om vi vil pris per stykk, kunne vi sagt da. Men stykk har ikke noe benevning. Så hva da x gange y? Jeg tror det rett, men det hørte det ikke. Pris gange antall. Ja, det riktig. X gange pris gange antall. Og hva det? Omsetning. Det omsetning. Altså, X gange Y lik pris gange antall lik omsetning. X gange Y, når X er pris per aksje, og Y er antall aksjer som omsettes en gitt dag, så er pris gange antall du selg. Det er jo omsetningen din. Så hva betyr dette her? I av X gange Y? Yes! Og det som ble sagt i salen nå har jeg lyst til å si høyt. Det er forventet omsetning. Som er hva for noe? 9,8 mil. Dette er omsetning. Forventet omsetning. Det er det aksjespekulanten forventer å omsette en gitt dag. En annen måte å si det på er å si at hvis du skal gjette på hva omsetningen en gitt dag for aksjespekulanten er, så er det aller beste gjette du kan gi 9,8 mil. Det er best guess altså. Det er faktisk det beste gjettet du kan ha.
Men for en gitt dag, er det helt tatt mulig å omsette for 9,8 millioner? En gitt bestemt uke? La oss se om dette her faktisk er en... La oss prøve, men nå må dere ha kalkisten, for du har ikke gjort dette her. Mulige omsetninger. Mulige omsetning. Jeg tror jeg har lyst til å faktisk viske ut og skrive det her, for jeg tror jeg trenger litt space. Og nå vil jeg at alle skal ta fram kalkisten. Og... regne sammen med meg, for dette her står ikke noen sted, så nå tar vi det på sparket. Mulig omsetning. Mulig omsetning. La oss si da. La oss se på den der. En mulig omsetning er det at det er 70 kroner og 80 000. La oss si omsetning 1 er 70 ganger 80 000. Og hva er det? 70 ganger 80 000? 5,6 mil. Ja, jeg skriver det litt kort i nå. Bare slik at vi... jeg skriver bare 5,6 i. 5,6 mil. La oss si at det nå... 70 ganger 120 000. Hva blir det? 8,4 mil. La oss ta, da er vi ferdig med 70, nå tar vi 100 kroner. 100 ganger 80 000. Ja, den var enkel. 100 ganger 80 000. Det er selvfølgelig 8 millioner. 4. Det blir 120. Nei, jeg tar 100 kroner ganger 120 000. Og det blir... 12 mil. 5. Da er vi ferdig med 100. Da gjenstår du da 130. 130 ganger 80 000. Det er lik... 10,4 mil. 10,4. 130 000 ganger 120. 15,6 mil. Vi har totalt 6 mulige lovlige verdier, det er det som potensielt kan skje. Fordi at vi har 6 sannsynligheter. Dette her er mulige lovlige verdier. Mulige omsetninger, altså mulig lovlige, altså med den begrensningen som markedet har, eller som den situasjonen vi ser på, mulige lovlige omsetninger, som er 5,6, 8,4, 8 mil, 12 mil, 10,4 mil, 15,6 mil. Og da spør jeg dere, dette er det beste gjette, best guess. Og da spør jeg spørsmålet en gang til. Er best guess en lovlig omsetningsverdi? Nei. Og hvorfor i all verden er da 9,8 mil det beste gjette du kan gjøre? Det stemmer det, dere sier om gjennomsnitt, for det er at en dag så kanskje dere omsetter for lite, og da går det dårlig. Går butikken dårlig, da er det bare 5,6 mil. Og en annen dag 12, og så en annen dag 8 igjen, og så en hel annen dag 15,6, og så går det dårlig igjen, og så går det kanskje bra igjen. Så i det lange løp, så vil du i snitt, så vil dette være forventninger. Det du forventer i det lange løpet.
forventet omsetning i det lange løp. På tross av at det en ulovlig omsetningsverdi. Kjøper dere den? Ok, du har regnet opp det til 9,67. Men da har du tatt et flott gjennomsnitt. Uvekta gjennomsnitt. Du, hva du fikk da, som snitt? 10 blank. Summen, og så deler du på 6. 10 blank. Ok. 10 blank. Så det var ikke så langt unna da. Jeg bommet med 200 000, men det fortsatt ikke det samme. Fordi at et gjennomsnitt, og det her veldig viktig. Et gjennomsnitt, da tok du summen av alle sammen og delte på... Ja. Og delte på antallet. Hvor mange antallet her? Ja. Så du tok egentlig... Det du gjorde for å regne snittet, så regner du x bar, eller omsetning, altså hva vi skal kalle det, z gang, kanskje. For at z er det samme som x gange y. Da tok du, nå setter jeg bare tallet, 5,6, sant, pluss 8,4, pluss, bam, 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 og så helt den siste, som 15,6. Og så deler du det på 6. Ja, og da får du 10 millioner blank. Ja, det stemmer. Men når du deler her på, deler på 6, så er det samme som du deler hver enkelt av på en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel og en sjettedel. Så snittet er det samme som en lik vekta gjennomsnitt. Så dette er det vi lærte om i kapittel 1, som empirisk gjennomsnitt. Og da er det likt vekt da, og da har hver enkelt av disse tallene her samme vekt, nemlig en sjettedel. Det er det som er situasjonen når vi har et vanlig empirisk gjennomsnitt. Da er alle likt vekt da, i dette tilfellet, som alle en sjettedel. Men her, når vi regner ut her, så hvor stor vekt har denne omsetningen? Og hvor stor vekt har denne? Den har faktisk en sjettedel da. Men denne? Og denne? Ser dere forskjellen? Her er det ulik vekt da. Noe teller mer enn andre. Er det fordi de da har registrert data? Ja, de har registrert for eksempel erfaringsdata basert på erfaring. Vi har vært lenge i markedet, vi kjenner markedet, vi kan businessen. Man vet at grovt sett så er dette sannsynligheten, synlighetsfordelingen mellom omsetning og pris. Det vet vi basert på erfaring. Og da kan vi regne, når vi vet det, så kan vi også regne på fremtiden. Hva best guess tomorrow? Men da det litt vekting inne i bildet. Så her det vekting. Vekting, eller ulik vekta. Her det ulik vekta. Men hva vil dere skrive her? Hva vil dere skrive her? Likt vekta. Skriv det her i likt vektet. Gjennomsnittet en lovlig verdi? Nei, heller ikke det. Men det representerer fortsatt på en måte tyngdepunktet. Det representerer fortsatt sentrum. Det et lokaliseringsmål. Men det likevel ikke en lovlig verdi. Det vi egentlig skulle finne ut var om X og Y var uavhengig.
Det var oppgaven vår. La oss gjøre det. Da trenger jeg litt grann visking, så da visker jeg ut det her. Så hvis dere ikke rakk å skrive ned, så vet dere hvor dere har det hen. Ok, hva gjenstår nå? Den siste steget i strategien vår for å finne ut om de stokastiske variablene x og y uavhengig. Hva gjør vi nå? Siste steg. Ja, og skriver her sjekker. Og nå er jeg på side 145. Side 145 i kompendiet. Da sjekker vi da. Da tar vi og så hva den der. E av x ganger e av y. E av x ganger e av y. Så forventet vektet snitt på verdien er 100 kroner per aksje. Forventet antall omsatte aksjer for en gitt dag er 100 000 aksjer. Og det er samme som 10 mil. Ja, nå tatt vi to streker igjen, da. Det var ikke helt rett. Som impliserer at e av x gange e av y ikke er lik e av x gange e av y. Hva skal stå her? Ikke uavhengig. Riktig. Med andre ord, de er avhengige. Og nå kan jeg få lov å sette så disse to strekene mine. Ja, veldig godt spørsmål. Finnes det tilfeller der det kan slumpe til å faktisk være likhet, men likevel ikke uavhengig? Og det kan slumpe til. Det kan slumpe til, men altså der de, at de ved tilfeldigheter, altså hva skal jeg si, reelle tilfeldigheter, gjør at det er likhet her. Det svaret på det spørsmålet, ja, det kan skje. Men når det er faktisk ulikhet, da er det no way back. Da er de ikke uavhengige. Så dette er vanntett. Det svaret på det spørsmålet ja. Og det du spurte om da, om det kan slumpe til å være likhet, selv om de er avhengige, så er svaret på det ja. Det kan slumpe til. Men som sagt, får du brudd her, da er det vanntett. Når vi i kapittel 1 gjorde dette her nå, så sa vi at ja, da var det liksom noen variabler og noen størrelser som var avhengige av hverandre. Da hadde vi en sånn, hva hadde vi kalt det i kapittel 1? Skal vi se. Jeg lurer på om det var rundt side 45 et sted. Der. Og kalte vi ting empirisk kovarians, da hadde vi observasjoner i kapittel 1. Og statistiske mål mellom to variabler, og da hadde vi altså et sett med observasjoner. Så da, når vi har bare observasjoner, da kaller vi det empirisk varians. Og husker vi hva det der var et mål på?
Hva var det? Det var noe av det første vi lærte i kapittel 1. Den størrelsen der, S, X, Y. Den var et mål for noe. Så hvis vi hadde to observasjoner, vi husker for eksempel denne lastebil som stod i kø i logistikk. At hvis det var veldig mange lastebiler foran oss i kø som skal tømme seg for gods, så er også ventetid, så har det ganske lang tid før vi blir ekspedert. Slik at antall trailere foran oss i kø, og antall minutter eller timer vi er nødt til å vente, det er naturlig at det er korrelert. At det er avhengig av hverandre. Og for å finne en mål på det, så vi på den empiriske kovariansen i kapittel 1. Altså for å se om observasjonene X og observasjonene Y er korrelert og avhengig av hverandre. Og da introduserte vi empirisk kovarians som så sånn ut. Nå skal vi starte et nytt underkapittel. Og overskriften på det underkapitlet, som er på side 146, tror jeg det, det er kovarians. Men det er ikke noe kovarians mellom observasjoner, sånn som vi gjorde i kapittel 1. Men her er det kovarians mellom hva for noe? Ja, stokastiske variabler. Men det er forskjellige ting, men formelverk og maskineriet er jo helt analogt. Så jeg mener selv at jeg holder det jeg lover når jeg sier at nå skal vi har begynt å repetere for lenge siden. Så la oss slå opp på side 146, og da må jeg viske litt. Slå opp på side 146 og se på kovarians for stokastiske variabler. Og kovarians for stokastiske variabler, de er helt like og helt analog i forhold til det vi har lært om i kapittel 1. Så nå repeterer vi. kovarians. 6-3 kovarians. Side 146. Da starter vi med en definisjon. Og nå vil jeg at dere skal slå på side 146. Alle gjør det. Og så kan I slå opp på side i kapittel 1. Her nå. Slik at vi ser analogien. Så alle slår opp på side 146. Og så tar I med av det andre. Slik at vi ser analogien. Ok. La X og Y ikke være observasjoner, men derimot stokastiske variabler. Med kovariansen mellom disse mener vi. Kovarians, så mener vi da. Og det skriver vi kov, og det er da alltid. Og som vi skjønner, kovarians dreier seg alltid om minst to variabler. Det går ikke an å snakke om kovarians med én variabel. Altså, er du avhengig av det selv? Det går ikke an å, det gir ikke mening. Så du må alltid ha minst to argumenter. Du kan ha tre og fire her. Men vi nøyer oss med å se på to, for det skjønner vi det, så forstår vi at det har en generalisering. Kovariansen mellom to stokastiske variabler, det er det samme som forventninger av x minus forventninger av x
gange y minus forventninga av y. Og vi kan gjerne, det her en definisjon, kan gjerne skrive def her hvis dere vil, på side 146. Skriv gjerne def, for dette faktisk en definisjon med kovarians som menes. Og da slipper vi å gjøre noe bevis. Så har jeg lyst til å spørre dere et ja-nei-spørsmål. Kovarians en forventning, ja eller nei? Ok, opp med hånden alle som mener nei. Kovarians en forventning, ja eller nei? Ok, det 10-12 stykker som mener at det nei. Hvem mener at ja, kovarians en forventning, opp med hånden? Det omtrent samme antallet. La oss se hvordan vi skal angripe, for det her mye viktigere enn svaret egentlig. Hvordan skal vi tenke for å komme frem til hva det er? Hva på en måte strategien og tankegangen, metoden? Kovarians mellom to stokastiske variabler x og y er lik per definisjon expectation av avviket mellom x og forventninger til x og y og forventninger til y. Ja, det forventning. Det her, i forbindelse med varians, da har vi på en måte avviket fra sitt eget gjennomsnitt. Og da så vi at y minus forventning av y, det det vi kalte avvike. Så tar jeg avvike for x, og det her avvik det her også, men for y da. Nei, for x da, sånn. Så kovarians, som et mål på korrelasjon eller samvariasjon mellom x og y, det faktisk ingenting annet enn en forventningsverdi. Og hva det forventning av? Ja, det helt riktig, og la meg gjenta det som ble sagt i salen. Kovarians forventningen av avviket mellom produktet av de to respektive stokastiske variabler. Og det vi kan gjerne gjøre det som står på side 146 i kompendiet, så kan vi gjerne skrive kovarians samvariasjon, om vi vil. Kovarians her, det altså samvariasjon. Samvariasjon, eller om du vil korrelasjon. Korrelasjon. Og pris og etterspørsel i økonomisk verden en typisk eksempel på dette her. Pris og etterspørsel er ofte korrelert, det har en sammenheng. Da har de en korrelasjon som null eller forskjellig fra null. Hvis pris og etterspørsel er korrelert, det da null eller forskjellig fra null? Forskjellig. Ja, forskjellig fra null. Så hvis kovariansen eksakt lik 1, hva da? Nei, hvis kovariansen eksakt lik 0, mener jeg, hva da? Da de ukorrelert. Da lever de sine egne liv. Bra. Ser dere analogien her
mellom det vi lærte I kapittel 1, som dreide seg om egentlig det samme, men hadde da med observasjoner å gjøre. Dere med? Kapittel 1 hadde om observasjoner å gjøre. Ser dere hva lik den formelen der og denne For dette der bare et likt vekta sum av avvik mellom observasjonene, mens her kan det generelt være ulik vekta avvik mellom de stokastiske variablene. Ok, så la oss ta og regne et eksempel på det her. Men før vi gjør det, så vil jeg se hvordan vi så på det her i kapittel 1. Da husker du at etterpå så tok vi og normaliserte den der koeffisienten. Vi delte på noe, slik at vi fikk korrelasjonskoeffisienten. Noen som husker den? Korrelasjonskoeffisienten fra kapittel 1. Og den hadde spesielle egenskaper. Nemlig at låg mellom minus 1 og pluss 1, ja, helt riktig. Og da det sånn at hvis den var på negativ, så var det en negativ korrelasjon, og det betydde noe. Og hvis den var positiv, så var det positiv korrelasjon, og det betydde noe. Nå skal vi gjøre nøyaktig det samme her. Helt analogt. Men før vi kommer så langt, slik at vi ikke går for fort frem, så la oss ta og gjøre et eksempel på kovarians. Og gå tilbake da på side 146. Og virkelig regne ut kovariansen vår for det her aksjeeksempelet. La oss gjøre det. Det litt mye arbeid, men vi skal gjøre en liten kort versjon. Og da fortsetter jeg med eksempelet. Og nå jeg på side 146. Så vi skal nå regne ut kovariansen til x og y. Som per definisjon lik e av x minus e av x gange y minus e av y. Sånn som dette. Og så, nå har vi satt definisjon for kovarians, og nå satt vi en definisjon for riktig, for forventning, expectation, bra. Og det det samme som, her det to variabler, så her må det bli en dobbeltsum. Sånn, og så står det her gange sannsynlighetsfordelingen, og det todimensjonalt, skriver jeg det ikke litt sånn tullespråk da, men 2D, det ikke som sagt offentlig, men vi kan gjøre det lel. Og da blir det her xi og yj. Og da skal vi summe over x, altså summe over indeksen i fra 1 til 2, og den fra 1 til 3. Fordi at, vi husker tabellen vår, den ser sånn ut. Ja, det det. Det blir motsatt. 3 og 2 der nå. Men det totalt 3 ganger 2, altså 6 ledd totalt, for det en dobbeltsum. Det en dobbeltsum fordi at det 2D. Og det to variabler. Og hva skal stå her? Hva skal stå her inne? Ja, x i minus. Ja, bra. Og så? Y minus. Ja.
Parentes, ja. Det viktig. Så her ser du at vi får totalt 3 ganger 2, 6 ledd. Og det blir så mange ledd faktisk. Det her vekta, hver verdien her nå, altså hvert avvik. Vi skal ha altså produkter av avvikene. Produkter av avvikene de vekta, ulikvekta eller likvekta i dette tilfellet. De ulikvekta. Og hvor stor vekt har for eksempel den første av de totalt 6 ledda? Det riktig. Og hvor stor vekt har for eksempel den tredje summen? En sjettedel her nå. Det helt rett. Og da kan vi sette inn tallene og regne. Og vi får minus 200 000. Og satt i to strek, for det var den vi faktisk skulle finne. Så kovariansen minus 200 000. Husker dere hva slags spørsmål de spurte dere når vi var på tilsvarende sted i kapittel 1? Ja. Det helt rett spørsmål, og jeg vil gjenta det spørsmålet som hun sa, for det var helt rett. Hva betyr dette? Hva betyr minus 200 000? Hva betyr det? Hva, taper du 200 000, eller? Ja, og dere som hørte det, skal jeg si det som ble sagt der høyt. Det vanskelig å si noe fornuftig om det, fordi at vi nødt til å sammenligne med noe som relevant å sammenligne med. Det helt rett. Og det gjør at jeg tror jeg har lyst til å stoppe her, for det naturlig sted å stoppe på. Men da vet vi problemstillingen som vi fortsatt med neste uke. Og så blir jeg her og hjelper dere og gjør øving 3, og kanskje også 4, og hjelper dere her nå etterpå.